Men selv om Norge er et sang- og musikkland, jeg vet ikke hvor mange kor det er, ja. Og korps. Og ja, korps, for ikke å snakke om. 17. mai er det en halv million korps. Så er det veldig vanskelig å få inn allsang. Vi kan gjerne noen strofer. Vi synger 3-4 linjer, så blir det hum, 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 nesten. Ja, er ikke det rart? Altså, vi kan titler, sangtitler kjenner vi til, men altså sanger, det å synge oss nedover, hive oss ut i og følge nedover, det klarer vi ikke, altså. Vi kommer et stykke ned, og så er det slutt, ikke sant? Ja, men titlene kjenner vi. Titlene kjenner vi, og derfor har vi da forsøkt med et lite eksperiment. Vi har prøvd å lage et lite drama, hvor vi bygger opp dette drama med tekst, men det er bare sangtitler som leveres i dette lille drama. Ja. Jeg venter på deg til du kommer, skjønt tiden vil falle meg lang år. Heis, heis! Her kommer våren. Nå er det gusselov, gusselov kveld. Får jeg lämna några blommor? 10 000 röda rosor. Tulipaner från Amsterdam. Oh. Ramona. Einar, du är min allra bästa vän. Vi seglar mot lyckan. Med dig i min arm. La oss leva för varandra. Är du glad i mig ännu, Karl Johan? Det börjar verka kärlek. Banne mig! Oh! Kom hit nu, kärring, så tek vi en dans. Tango för två. Sista tango i Paris. Det går bedre och bedre dag för dag. Aha! Mens mannen var ute efter öl. Det glade jul. Ommat och ommat och ommat och ommat. Hej och hå, Jungman Jansson. Jag heter Håvard Hedde. Och nu sist reis mig förestår av hur. Gråt icke, jenta mi. En herre med bart. Gamle svarten. Nå må du slutte med å se sånn på meg. Pike, fortell meg et eventyr. Det er fetteren fra Batavia. Alle har et syssenbånd på Gjøvik. Eller sånn er som Ingebjørg. Småting, småting. Må skynde meg og gå. Si hva du tenker, min kjære. Bum, bangabang. Waterloo. Sov, dukkelise. Du skal ikke søve bort sum av natta. Og forlatels, O.C. Bansen, og forlatels. Jeg heter Håvard Hedde, og det som skjer, det skjer! Farvel, farvel, fortjusande bø. Jeg vandrer med freidig mot. Han er en ekte attentat. Og jeg! Er kapten Sortebil. Den norske sjømann er et gjennombarket folkeferd. Hvor går du hen, min kjære? Steinrøysa ned i bakken. Altid freidig når du går. Hull i brystet, svett i pannen, stål i. Nå må jeg ta medisin med det samme. Det var en spennende dag for Josefine. Hør skipsklokkens klang! Anna Lovinda!